skinner over Frognerparken. På veien fra byen er det fyr som alltid. Og fuglene synger ned på Aker Brygge. Båtene kommer inn med fisk og drikke. Det er på tide, på tide, på tide, på tide, på tide, på tide å stå. Det er på tide, på tide, på tide, på tide, på tide, på tide å stå. Jeg selger solskinn over himmelen, så ser det lyst ut. Fuglesanger vekker fine minner i en bygget. Og morgentimene som lindres med noen nybruk forsvinner i en virvelvind, en livssyklus. Så tar jeg kaffekoppen, skåler litt med Norge og passer på at sønnen min får i seg det han orker. Pappa må forklare litt om massene på torget. Det var som Toy Story, da alle ble så stolte fordi oss sammen hadde ordnet seg til slutt. Men nå må vi til barna.